Stabæks fjorårssesong var jo en triumferd fra start til mål. Det resulterte jo i klubbens aller, aller første seriegull. Keller, glimrende innlegg, og der kommer den! Der kommer skåringen! Innbytter Palmeiran! Palmason! Er det han som skal sikre Stabæks første seriegull? De kan inte ta oss nu, inte. De kan inte ta oss. Det är helt omöjligt, säger du. Nej, det är helt omöjligt. Jag kan garantera att det är helt omöjligt. Vi har tagit det. De kan inte ta oss. Så är det bara. För Stabæk blir seriemästare 2008 och det är sheriffen på Nadderud som visar vägen till Klondike. Säsonginledningen blir en parademarsch, duell mot titelförsvararna, en lek. Leken går också för sig hemma mot Ålesund. Vad håller han sig nu? Nå går han hele veien! Nå går han hele veien! Stabæk er nådeløse og ubeseirede serieledere etter 10 kamper. Men ikke alt er fryd og gammen. Gullfeberen brer seg. På Nadderud lyder kravet om en større nevedollar. Det er så stort at vi ikke kan møtes på midten, for å si det sånn. To strake tap ryster bæringene like etter fotballferien. Fredrikstad er serieleder før toppoppgjøret, men så viser blåtrøyene sitt dødelige avtrekk. Nå leder dere serien igjen, hvordan er det? Nei, jeg vet ikke, jeg vil ikke lede denne jævla serien. Men mot Rosenborg viser en liten magiker at det er god grunn til å prate om gull. Så drar han den! Og Lansinho utligner med en drømmegål! Stabæk skimter seriemesterskap i horisonten etter 4 strake seire. Da viser en skytterkonge med ettertrykk hvor gullskapet skal stå. Rom for Andersson, har med seg Namskog inne. Du setter på første, Namskog! Namskog, den er fure på Nadderud! Det var kjennes at den skulle inn, den jævla bollen, altså. Så at, det var skjønt, veldig skjønt. Og enda skjønnere skal det bli. Hjemme mot Molde kommer skåringsinjeksjon nummer 100 fra tippeligens mest treffsikre. Så Namskog er der! Gratulerer med dagen, Daniel Namskog! Gulddansen fortsetter med uforminsket styrke. Først feies HamKam av banen, så 2 runder før slutt, på overtid, mot titelforsvarende i Sjufjellsbyen, dukker en islending opp. Innbytter Palmeiran! Palmason! Er det han som skal sikre Stabæks første seger? For selv om syltynn teori sier noe annet, vet alle at det er over når den lugne svensken synger. Gullet skal vekk, gullet skal vekk til Stabæk. Og Jan Jønsson får rett i sin spådom. Sølvvinnerne fra 2007 bekler tabelltoppen i hele 22 av 26 runder. Bæringene tar et velfortjent gull med sitt stjernegalleri og blir seriemestre for første gang i klubbens historie.